Velkommen på Vaselene til deg. Det finnes forskjellige typer for brystkirurgi. De vanligste er protesekirurgi, altså forstørrelse. Brystløft, det vil si at man strammer opp brystene. En kombinasjon av disse to, eller en reduksjonsplastikk. Hvis en kvinne ønsker en forstørrelse av brystene sine, og har mye volym fra før, så kan det i enkelte tilfeller være nok å bare løfte brystene. Det vil si at man fjerner overskuddshud, og dermed strammer opp brystene til et mer ungdommelig utseende og posisjon. Man får da et arr rundt brystvorten, og et ned til undersiden av brystet, i noen tilfeller også på undersiden av brystet. Sistnevnte arr blir som regel ikke synlig da brystet henger nedover dette. Det som avgjør om man klarer seg med denne type operasjon, det er hvor mye vev man har igjen. Jo mer kjertel man har, desto større er sjansen for at et slikt inngrep vil være nok. Jo mindre man har, desto større sannsynlighet for at man også vil trenge en protese. Så ser vi litt på konsistensen her, og du har ganske rikelig med kjertelvev. Det vil si at vi kan legge protesen under kjertelen, og vi trenger ikke gå inn under muskelen. Når man legger inn en protese, må man velge om den skal inn under bare kjertelen, eller kjertelen og muskelen. Det som er avgjørende for dette, det er hvor mye vev man har fra før. Har man lite vev i øvre del av brystet, er det en fordel å ha en god dekning som man får ved å legge det under muskulaturen. Har man rikelig med vev og relativt god struktur, så trenger man ikke dette, og man kan legge det under bare kjertelen. Forskjellen på disse to inngrepene er for pasienten som regel forbundet med smerter. Går man inn under muskelen, har man mer smerter de første ukene enn bare ved å gå under kjertelen. Kvinner som har relativt løse bryst, mange av de som har født barn og ammet, vil i tillegg trenge et løft. Det vil si at man fjerner overskuddshud, men beholder alt kjertelvevet. Hos enkelte pasienter kan dette være nok. Det vil si man trenger ikke protese. Bare ved å fjerne hud og stramme opp brystet, så får man tilbake i naturlig og fin form. De som har lite kjertel igjen og mye overskuddshud vil som regel trenge både en protese og et brystløft. Noen kirurger gjør dette i to omganger. Først et løft, deretter en protese. Men det er fullt mulig å gjøre det i én seanse. Det er også mulig å forstørre brystene med eget fettvev. Det man da gjør, det er å høste fett fra et sted hvor man har et overskudd, for eksempel på magen eller lårene. Dette fettet filtreres slik at man sitter igjen med rent fettvev, og deretter settes det inn i brystet via masse små kanaler, for således å øke volumet. Disse pasientene må som regel gjennom flere operasjoner for å få ønsket volum. Fordelen med en slik operasjon er at man kan redusere et område hvor man kanskje føler man har for mye fett på kroppen, og samtidig øke volumet i brystene.